Thor. Thor, takk, er den som skal fra siste innlegget. Så har jeg overlatt det til deg. Ja. To hovedretter, for de som ikke kjenner meg. Min bakgrunn er at jeg steller meg selv og båter, eller annet. Og jeg har seilt veldig mye båttrender. Jeg har seilt alle kyster unntatt én, for jeg var på jobb i fjor, og alle rønster, og alle de vestlags båttrender og hjertene. Det som er litt utrolig kanskje når dere hører det jeg skal si, det er at de tre som prater her, vi har ikke pratet sammen i det hele tatt. Men når jeg hører hva de andre har pratet om nå, så synes jeg at dette her blir helt gull, det. Nå skal jeg liksom prøve å hjelpe dere sånn at dere får sove når dere kommer hjem igjen nå. Så hvis dere er her oppe, så må jeg ta med noe mer som elektronikk for dummies. Nei, det jeg synes var moro med dette her, fra mitt ståsted, så er jo det prosjektet til Rune, det er, synes jeg, veldig ambisjøst. Det er liksom i forhold til det som jeg driver med her, så er det liksom her når det gjelder innsats. Han har lagt masse penger på bordet, han har lagt formidabelt med tid på bordet, og en enorm innsats med hele prosjektet sitt. Og så kommer da Aksel, og så er det liksom, du hadde jo ikke engang fått det er mann så, for å se veien, kunne det gå. Mitt poeng her, det er at det er kun unntaksvis. Jeg har hatt 8 mann så og 7 år. Så at det er det som egentlig er meldingen min, at de av oss som ikke har 8 mann så, vi må faktisk bare akseptere at det har vi ikke. Og så må vi se ut fra de forutsetningene som vi har. Hva er det da som er realistisk? For det som er mitt hovedpoeng, er at hvis en prøver seg på å gjøre det som Aksel gjør som ekspert på fulltid, gjør det sammen med alt mulig annet fra at de er en showkandidregatta som amatør, så tviler jeg på at det blir særlig lykke. De tingene som han snakker om, veldig mye av de tingene der, de krever en formidabel innsats for at det skal bli vellykket. Og det er egentlig akkurat det jeg hørte han sa til oss også. Du skal bruke veldig mye tid på vannet for å skaffe deg de dataene du trenger, og du skal faktisk kunne de tingene som du har kjøpt. Det holder ikke bare å gå og hente de boksene. Det tror jeg egentlig er hovedmeldingen min. Men da begynner vi. Jeg prøver liksom å se litt systematisk på dette. Jeg tenkte sånn så, vi skal ha fokus på seiling. Vi er 2 stykker, eller i hvert fall bare én oppe i en båt. Og da er egentlig hovedpoenget det å få den båtjevnen til å gå fort. Og da skal den elektronikken, den skal være hjelpen min. Og det som er veldig farlig, det er hvis du ender opp i en situasjon der du bruker kanskje da, si 20% av energien din til å holde på med de instrumentene. Da har du på en måte tapt litt igjen. For da har du mistet 20% som du skulle ha brukt på å seile. Så derfor er det å se på hvilke funksjoner er det vi ute etter. I short-handed sammenheng, så er det for det første, vi skal ha en mekanisk hjelp i form av en pilot. Den er vanvittig viktig. Det andre er vi skal navigere. Det blir litt annerledes i forhold til den seilingen som Aksel antagelig stort sett holder på med, i form av at vi ofte seiler i litt mer gromset til farvann og er mer eller mindre alene. Du seiler ikke jævlig til det, og så videre. Da blir den navigasjonsdelen litt annerledes enn om du seiler på havet, der du går ned på i forhold til værsystem og båtens ytelse og så videre. Det må rett og slett la være å gå på grunn, er faktisk en vesentlig poeng for oss, som sitter flere og flere borte. Det tredje, det er det jeg har kalt for performance-informasjon, altså rene seilingsinstrumentene. Informasjon om fart, vinddata, heading og så videre. Og siste, det er det jeg har kalt kommunikasjon, altså i praksis, det er, og så videre. Dette er de funksjonene som vi gjør dette. Hva er målsetningen vår? Jo, målsetning nummer 1, det er det utstyret vi har som skal faktisk gjøre noe, typisk autopiloten. Den skal gi oss absolutt maksimalt. Punkt nummer 1, den skal virke, det er ganske vesentlig. Og punkt nummer 2, den skal styre så bra som overhovedet mulig.
Det andre, det er at de ønsker det som flyverne kaller situation awareness, det de kaller det for. Altså du skal ha overblikk over hva som skjer, så ikke vi kjører på grunn, og vi seiler riktig sted i forhold til andre forhold, men med minimal innsats. Det synes jeg er veldig viktig. For de båderne som jeg har hatt, så har jeg brukt også veldig mye energi på alle områder på hele båten, for ikke bare få den til å gå fort, men at jeg skulle kunne gå fort med minimal innsats. Alt som er gjort med dekksutstyr og så videre sånn, er alltid fokusert på det. Du kan få til det samme på en annen måte, men hovedfokuset hele veien er å klare å få den båden til å operere så enkelt som mulig. Og når du da kommer til sånn som navigasjon, så er det da typisk for eksempel en kartblotte. At du har en kartblotte i koppet i stedet for nede med kartsover, at du kan vri den sånn at du kan se på den med ett blikk, i stedet for å flytte den rundt for å klare å se på den. Det gjør at du da kan utføre den funksjonen, sikker navigering, med en helt minimal innsats. Du kan oppnå det samme med kart og kompass og håndhold GPS og så videre, men da må du bruke mer innsats. Og den innsatsen du da brukte på det, er du ikke tilgjengelig til å gjøre andre ting, som du burde gjort for å få båden til å gå på. Og det samme gjelder instrumentet. Der ønsker de jo selvfølgelig å ha best mulig data, det ene jeg nevnte, det var jo aksjen en del innenpå. Men det andre som jeg synes også er litt viktig, spesielt når man seiler bare to, det er at den informasjonen er lett tilgjengelig. Som eksempel som er min preferanse, og så sitter og styrer på kryss og har blikk i den veien der. Og noen båter, de har da for eksempel instrumenter og veldig populært kontroll, har de på rattkonsolen sånn, så skulle de det. Så skulle de sitte sånn, så se ned sånn, og så sånn. Det er altså, du må være lagt opp på en sånn måte at du kan følge med på de dataene du ønsker på en måte som tar veldig mye innsats og ikke fjerner fokus. Da er det selvfølgelig dyremodeller på, og mindre dyremodeller. Men for eksempel masterdisplayer på de små håper det, det er jo veldig deilig i en sånn sang. Da har du liksom blitt felt til deres bra. Men da er liksom poenget mitt. Målsetning, det er dette vi er ute etter. Så har jeg hatt litt problemer med teknikken, så jeg må juksa litt igjen. Jeg tror jeg ikke skal vise dere en liten videosnitt fra onsdag i fjor. Det var et mye mer sånn low budget opplegg enn dette Rune, så der var ikke noe sånn fyrverkeri, og det var ikke noe sånn fyrverkeri. Det er nøkterne varianten. Nei, det skal vise dere. Det skal vise dere nå for å illustrere hva jeg mente med dette. Det er en scene, det er bare et par minutter. Men det er på vei inn mot Arendal. Det har blitt mørkt. Og vi skal i mål med Toren. Det er faktisk en del grunner rundt i det området. Sånn at du må vite hva du gjør når du kommer inn. Kjørespinnen er ikke på vei inn. Båden går på autopilot. Men det er en lille som du skal legge merke til. Hvis dere ser på den filmen, hvor mye energi jeg bruker punkt 1 på å styre båten, og punkt 2 på navigeringen. Og dette er akkurat der som det er mest grunnsete, men jeg har full kontroll hele veien. Og da skjønner dere hva du kan til. Jeg bruker da ca. 3 sekunder på å få oversikt over navigering. Det er fordelen med å ha en blokka sånn i cockpiten. Da ser du kolen med fyr. Det jeg bruker all min energi på, det trimmer den spinnen akkurat. Styringen, den tenker jeg ikke noe på. Jeg har faktisk brukt ca. 95% av energien på å trimme det seg. Og da har jeg på en måte oppnådd det som jeg ønsker å oppnå. I stedet for nå står jeg stresset og har fått med paprikat igjen, men jeg sjekker igjen, 2 sekunder, full kontroll. Stavene der, sånn. Det er det jeg ønsker å oppnå.
Så jeg tror i løpet av de to minuttene så var jeg nede og sjekket den flotten tre ganger. Og det var det som skulle gjøre. Her nede til. Det tar 2-3 sekunder. Det har du ikke nubbegrenser å gjøre med en GTS og kart og lykter og greier. Du finner ut av det. Men du er nødt til å bruke mye mer innsats. Og den innsatsen er da ikke tilgjengelig til å gjøre andre ting. Og i verste fall, det du ville endt opp med i en sånn situasjon som dette, ville jeg sagt at jeg ville aldri våg og vært til at han helt inn der hvis ikke hadde vært en kartblåte. Punkt nummer 1, jeg har en kartblåte, jeg har vært der før, så jeg vet at kartet virker. Ellers har jeg aldri våg til å gjøre det. Jeg måtte tatt den ned lenger ute og seife inn. Jeg hadde en tysk svigerfar, og han pleide å si «De teknikk mot funksjonene». Det ble jeg jævlig forbannet når det ikke virker. Og det har vi jo andre ting på denne også. Og da vil jeg si følgende. Utstyrshavari. Hva er konsekvensen av det? Jo, i beste fall, som Aksel var inne på, du får en redusert ytelse på vården din. Altså, du blir distrahert. Du får kanskje ikke den informasjonen helt som du vil. Men ikke minst, som jeg føler han helt å holde på, men en gang etter at det ikke er sånn som det skal være, så mister du fokus, og så skjer det andre ting. Så det blir ikke optimalt. I verre tilfeller så kan du enda fungere til innen, du må bryte deg etter rett og slett, fordi det at hvis du seiler alene og ikke har autopilotet, så er det, da er det stort sett kjørt. Jeg prøvde å holde onsdag over uten, og det er ikke noe moro, altså. Jeg hadde heller ikke gitt deg sett over Atlanten uten autopilotet. I siste instans, så er det rett og slett personfare. Altså, hvis du seiler i 12-13 knopp og står på fordekk og gjør etter at piloten plutselig brenger ut, så blir du kastet over bord. Så hvis denne dritten ikke virker, så er det rett og slett farlig. I min oppfattning. Så for meg så er autopiloten det absolutt viktigste utstyr jeg har i bord. Ja, så kommer hovedpoenget mitt. Prøv å gjøre dette her litt enkelt. Det er min oppfattning. Jeg tror at vi kan komme veldig langt på det nivået som de fleste seiler her, med relativt enkle seilinstrumenter som viser fart, dybde, vind, en VHF, en ordentlig autopilot, og så et eller annet navigasjonshjelpemiddel. Og jeg er jo av den oppfattning at i dag så er det, jeg ville ha offret veldig mye på før jeg hadde offret den plotten jeg kom. Dette her er bildet fra 37. Det er noe vingere enn dette konseptet er på alle robotene. Jeg synes det er helt gul, altså. Du har en god plotter tilgjengelig, sånn at romeren kan se den og kan klare å operere den uten å flytte på seg. Det er helt gul, synes jeg. Det er et kjempeinstrument. Det frigjør energi og tid til å seile, det er det som er det kommer. Det er det ikke du klarer å finne fram. Du klarer å gjøre ting med minimum og innsats, som du da kan bruke på andre ting. Jeg var så heldig å få seile den med Morten Jensen for mange år siden i sånn en warm-up til EM i Meldes. Og da husker jeg han pratet veldig med det. Å få hodet ut av båten. Det er jo det det dreier seg. Altså, hvis du får gjort unna alle disse andre tingene på en sånn måte at du slipper å bruke energi på det, så har du plutselig mentalt overskudd til å få sett på de viktige tingene. Så kommer vi til seileinstrumentet. Der finnes det jo flere varianter. Det enkleste, det er jo det jeg har kalt separate enkle instrumenter. De fleste av dere har jo sikkert dreimarineinstrumenter og lignende, så det er det jeg mener er sånn som ST60-serie. Altså instrumenter som egentlig er stand-alone enkle instrumenter. Du kjøper en log, du kjøper en dybdemåler og så videre, og går kablet til instrumentet og ferdig med den. Det er enkle, simple greier, de er billige, men de er forholdsvis pålitelige. Så kommer vi over til neste felt, som er da en litt mer avansert nettverksløsning. Den gir en høyere fleksibilitet, du kan få ut som regel mer informasjon. Det koster ganske mye mer, og ikke minst, som er mitt ordpoeng, det er, kan i hvert fall være mer sårbar. Normalt sett er det. Datteren min kjøpte seg nettopp fikk til jul og ny telefon og iPhone. Den funket jo ikke og klagde å sitte og at dette var noen dårlige greier.
så er det at det henger sammen der. Så kjøper du en avansert sak, så er sannsynligheten for at den går i filler, den er høyere enn om du kjører den der en litt mer enklere varianten som jeg har. Sånn til 400 kroner. Jeg har prøvet litt med det at 1000 da, for 3 år siden så brukte jeg telefonen for 10.000. Så etter det så gikk jeg over til de der 500 kroner. Dette her er jo hovedgrunnen til det jeg hadde lyst til å si nå. Hvis du går på Bordnes eller sånn, så er det sånn det presenteres. Da får du sånne flotte kart, og det er piler i alle helvete skimmelrettene. Alt sammen koblet sammen. Det er ikke måte på den. Det er kartklokkere oppe og nede, og radere og kaffemaskiner. Alt sammen er sammen. Og det som er min mening, det er at det greiene der det gjør, det ikke utstraffer, altså. Det kan være bra hvis det funker, men jo mer sånne koblinger du lager, jo større sjanse er det for at dette her et av tidspunktet ikke funker. Et sånt nettverk er jo man bygger opp på den måten at du har separate givere, og du har separate displayer. I den måten jeg sier i dag, så har jeg nå i den stilen her. Der har jeg et sånn NMEA 2000 basert system. Det ser veldig fint ut, det er sånn som det er. Og det er sånn som Logi-run for eksempel, den er jo da intelligent, og der kobler du bare en sånn flott nettverkskabel til. Og så videre. Så det er noen små detaljer mot dette her. Første som jeg reagerte på. Hvor tror dere den koblingen der sitter til den Logi-run? Den sitter under dørken, den lå faktisk nede på skroget når jeg fikk koden. Hvor lenge får du det vare før denne greia krasjer? Det er helt døfe. Det kan aldri virke, er min påstand. Det er skrivebordsløsninger. Så det der må man være utrolig forsiktig med. Hvis man skal ha et sånt type system, så skal man i hvert fall være veldig nøye med hvordan man installerer sånn at de kablene ligger på en sånn måte at de og holde seg tørre. For det er der vi bråket begynner. Sånn ser det ut av og til. Og det er klart at når det der skjer, så i det tilfellet så var ikke den luka lukket seg før. Kjell Inge er jo fremme og lukket her nå, men det var litt greit. Så jeg vet ikke hvor mye som kom inn der, men at det kom inn noen andre liter annet, det må du ha gjort, altså. Og det er klart at på en moderne vård, hvis du har fått inn kjøp 50 liter vann, så er det veldig fort vann overalt nede der. Hvis det ligger kabler og ikke minst koblinger da, på utsatte steder, så begynner det også. Det som er ulempe med disse bussystemene, det er at veldig ofte er de bygd opp sånn at hvis det blir en korslutning et eller annet sted, så kneler alt sammen, eller deler, og så har det gående. Og da er poenget mitt at jo mer komplisert det systemet er, jo vanskeligere er det å finne ut av det. Og for oss som da seiler det med at enten alene eller med to, så er det i praksis som regel egentlig urealistisk å klare å finne ut av det på en sånn kort fregatte. Seiler kanskje et par døgn. Så det er ikke realistisk å bruke timesvis på feilsøker på det grannet. Så da er egentlig løsningen å prøve å unngå at det skjer til en start. Men det vi kan gjøre for å forbedre systemet, det er jo punkt nummer en, en profesjonell installasjon. At utstyret blir installert på en ordentlig måte. Det som jeg har vært veldig opptatt av på mine båter, det er at en forsøker å unngå å plassere utstyret sånn at de er utsatt for fort. For det som regel er det største. De fleste båtfabrikanter, de ønsker jo gjerne å plassere sånne ting sånn at ikke de ikke er synlige, for det ser ganske ut. Mens dette er bildet fra den forrige båten min, den er lang 4-10. Der offrer jeg et ganske stort skadebøy til dette. Og det gikk bare i bakken, at det gikk vekk et skadebøy. Jeg synes det var mye viktig at de tingene var tilgjengelige, så kunne komme til det. Og ikke minst at det var plassert på et sånt sted i båten, at det var mindre sjanse for at det skulle komme fort i det. Det som er litt skummelt med moderne båter,
halvmoderne, ikke den halvmoderne, men de vi hadde før, som hadde skålpassonger som var veldig sånn, det er at hvis du seiler mye krengning, så skal du ikke ha så veldig mye vann i båten før det kommer ganske langt opp på siden. Og det betyr at alt utstyr, spesielt i den breieste delen av båten, kjønner stå et stort stykke over dørbladet, sånn, så det er vi, plutselig så er vi i den zonen der jeg får komme opp. Og saltvann, det er ikke hvis de er greiene så veldig glad. Det systemet dere ser her, det er sånn Reimer 290-system. Det har jo også en sånn bussløsning, men det som jeg synes var litt bedre der da, i forhold til det jeg har i dag, det er at der er det sånne podder. Og det vil si at informasjonen fra giveren, der går det bare en kabel opp, og så sitter liksom elektronikken og koblingerne, de sitter et annet sted. Så du har muligheten for å ta de sårbare delene og få plassert de et litt tryggere sted. Fagmessig utførelse og plassering av enheter har vi snakket om, og ikke minst koblinger. Vi bruker veldig mye denne type måte å koble ting på, i stedet for bare å sette ting sammen med sånne kjekke klemmeløsninger. Bruker litt mer plass, og så heller har litt oversikt når man skal ta det store, så er det lettere å få oversikt hvis du skal gjøre feilsøk med sånne senere. Så snakket jeg om det med behov for sammenkobling. Jeg har jo gått på noen smeller selv også, så jeg klarte faktisk å prestere i høst å kjøpe dette produktet. Jeg vet ikke helt hvor jeg var enda. Altså. Det er noe så jævla dumt som en stereoanlegg som jeg koblet sammen med plotter. Dette her er altså en iPod dockingstasjon som er NMEA 2000-kompatibel. Den kommer ikke til å bli installert. Det som er poenget mitt er, jeg har i hvert fall prøvd på mine båter å tenke nøye igjennom, hva er det egentlig vi har behov for å komme sammen? De aller fleste, de har vært på Bormes, og så har de sett alle disse pilene, og så sier de, ja, men går ikke en problem med dem, det skal jo gå. Så, ja, men hvorfor skal du det? Og få inn med, ja, men går det an, ja. Men det mener jeg, det er litt feiltegn. Sånn så, jeg skal vise et eksempel nå, hvor jeg gjorde på den Fiatin, som jeg sette i fjor. For der ble alt installert der, sånn som vi ville ha det. For eksempel, sånn som plotteren. Det har jo de fleste gjort det sånn at du kan få seilingsplattene inn på plotteren. Og da lurer jeg litt på, hvorfor i verden skal du ha de inn på plotteren? De står jo der. Kan du ikke se der da? Hvorfor må du absolutt ha de inn på den plotteren? Jeg valgte å gjøre det på den måten. At plotteren min, den vil jeg gjerne ha uten absolutt alt annet. Så uansett hva som skjedde ellers, om det ble en kortslutning på den ene kabelen ut til plotteren, så vil ikke resten av systemet stikke med deg. Eller om det. Så jeg valgte å gjøre sånn at plotteren er en egen GPS, og det er han på seg. Det var helt separat fra resten. Så er instrumentene på seg. Ja, det er det jeg kaller luksusløsninger. Jeg valgte å gjøre det på den måten at jeg hadde plotter og AIS, det var for seg, med en egen GPS. Det er egentlig over to, da. Det var en GPS i AIS, og det er en GPS separat. Så hadde jeg da et instrumentsystem, det hadde sin GPS, det fora NME-informasjon til VHF-en, det må den jo ha. Og så hadde jeg pilot som var koblet sammen med instrumentene, og så hadde jeg i tillegg en egen pilot som var helt separat fra det igjen. Et poeng her, rent sikkerhetsmessig, det er det at alle moderne VHF-er i dag, de er jo basert på at du skal gjøre digital nødanbord. Og det betyr at det må da få en posisjonsangivelse et annet sted fra. Og det får den normalt sett da via en NMEA-forbindelse til instrumentsystemet ditt. Og det betyr da at når det instrumentsystemet er i knelen, så får du ikke sendt noen nødmelding heller engang. Så de henger sammen, så det skal være en eneste sånn dum kontakt til med en forsløsning, så funker ikke det her igjen. Så i en ideell verden så skulle jo egentlig den stakkars verden hatt sin egen GPS. Den var helt separat fra alt annet. Det som jeg valgte å gjøre, det var å installere to piloter. I prinsipp er det like av de produkter, det er bare den ene, det kan dra litt kraftigere strøm enn den andre.
Det er koblingsskinner her for alle enheter, sånn at alt kan fritsplittes. Og det er to sett rofører og to sett kompasser. Og du kan egentlig velge om du skal ha det kompasset på den piloten og frem til deg. Det dere ser her, det er et sånt telefonsvitssystem som er den C-Talk-bussene. Og der er det da to artskilter. Den ene er den som henger sammen med kaffelåtene. Det er faktisk tre kaffelåter AES. Og den andre er den som henger sammen med instrumentsystemet og primærpiloten. Og den tredje er den andre piloten. Og så har du da et antall GPS-er. Dette er den ene GPS-en ut, sånn at du lever inn, flytter inn neste, og så videre. Det må du bare gjøre. Dette er jo selvfølgelig en dyr løsning. Men jeg valgte å gjøre det på den måten av en sikkerhetssensyn. Og da snakker jeg ikke sikkerhet for å dø og for influensa og sånn. Men det var mer det at hvis jeg seite på den på onsdag, og den her piloten stoppte, så regnte det der som over en sannsynlig at hvis jeg kunne fikse det der, så måtte jeg bruke det. Det er det ene, og det andre, jeg vil faktisk gå for langt og si at hvis jeg har brukt 8,5 millioner på en ny båda, som det tok oss i dag, og skaper en ferie, for eksempel, og den piloten kneler, så vil jeg sagt at i mitt tilfelle så har vi lagt ganske mye av den ferien. Da ville den antagelig praksis bety at det ble lite spinnakerseiling og så videre. Så jeg synes at med tanke på hva en båt koster i dag, så vil jeg være veldig kjapt med å ha to piloter uansett. Jeg synes akkurat det ene instrumentet har så stor verdi som jeg, der vil jeg gjerne være sikker på at det virker. Ja, det er telefonkoblingssystemet. Ja, så konklusjonen min, det er egentlig å prøve å lage et relativt enkelt system. Redusere antall koblinger der det er minimale, og gi tilfellende koblesammenledninger. Vær litt bevisst på hvor de befinner seg. Jeg fikk havari på piloten min i onsdag i år, på den nye våben. Den var alt gjort på rett, så jeg hadde egentlig ikke fått gjort så veldig mye mer enn før det. Og det var en så banal ting som at kabelen fra drivenheten til piloten, den er så lang, så den er det en kobling på. Og den lå i, rett bak skott i akterkabinen. Og den ble liggende akkurat ned i bånd der, og der var det kommet en så stor slett nå. Akkurat det lille stedet der den koblingen. Så det var 30 milliliter vann, maks. Det var det som skulle til. Så stoppet jeg dritten der. Og så mer som skulle til. Så det var rett og slett bare at koblingen var for et litt ugunstig sted. Så det er jo da at jeg hengte den opp på veggen med ordentlig kobling, som jeg ser. Laget et funksjonelt system, sånn at du får gjort det du vil gjøre på en enkel måte. Det går igjen på bekostning av kompleksitet. Jeg har for eksempel på mine båder alltid hatt to, tre autopilot-kontrollpanel, så det er ett på hver side, og ett fremme. Da blir det jo flere koblinger, men det gjør det utrolig mye enklere å betjene. En eller annen form for backup-løsning, avhengig av hvor mye vi legger i det. Så dette med fagmessig utførelse, hvor en plasserer ting, koblinger og så videre. Jeg har lyst til å legge til en ting til før unna. Det går på dette med polardiagrammer som Aksel var litt inne på. Det er veldig mange som spør meg etter den type informasjon til hvordan de har kjøpt. Og har kjøpt et program og jeg skal bruke det til. Og jeg pleier å si at jeg synes jeg skal være litt forsiktig med det. Altså, det er... Hvis det der skal ha noe for seg, så må man legge utfattelig mye jobb i det. Og bare en sånn detalj som Aksel var så litt inne på her, at vind er ikke vind. Alle som driver med flyvning, vet du. En som skal ta med en fly, han skal gjøre regne på det. Altså hvor mye trekk er luft er det. Avhengig av lufttemperatur, luftfuktighet og så videre, så vet han hva take-off-vekten kan være. Hvis du seiler en dag der det er veldig kaldt, så skal du seile av vinteren for eksempel. Men du bare glemmer det på ladegang. Du overseiler jo 110. Og sånne ting som det er jo de færreste av oss som har kapasitet til å ta hensyn til. Så det som Aksel nevnte med windshake, det er jo ekstremt viktig sånn som inn i fjorden, altså veldig mange av oss seiler. Seiler i Oslofjorden på våren, så kan det jo, altså det er jo sånne rare vindprofiler at de tallene vil alle stemme.
Så det er veldig få av oss som er i den situasjonen at de klarer å få brukt den tiden de egentlig burde på å få de der dataene registrert på en ordentlig måte. Jeg tror det som er egentlig mitt budskap, er hvis en ikke er veldig interessert og er villig til å legge veldig, veldig mye tid i det, så bør en kanskje heller konsentrere seg om å seile båten litt mer. Det er ikke noen enkel løsning her. Det var vel egentlig det jeg hadde tenkt å si. Det var noen større. Ja. Stoler du blindt på kartplotteren? Nei, det gjør jeg ikke. Ikke det hele tatt. Jeg stoler normalt aldri på kartplotteren hvis jeg ikke har vært på det stedet før. Men nå er jeg så heldig at jeg har vært i stedet her så mange ganger at jeg vet området jeg har vært, jeg vet hvordan det funker. Og som regel, når jeg har tid, når jeg er på ferie og sånn, så bruker jeg den tiden til akkurat det. Jeg jobber alltid parallell med kart og kartplotteren. Men hvis jeg har vært et sted før og vet at kartet på plotteren min er riktig, så stoler jeg. Ja. Erfaringen med koblinger, altså dikål og koblinger som er vannsett, silikonsett, sånn. Ja. Jeg jobbet med en gammel maskinist en gang på et prosjekt, og han sa det at han hadde lært en ting på maskinistskolen, og det var at sjøvann, det var feilvare. Og det har han egentlig helt rett til. For generelt kan du si at alt som er av koblinger, det har bare en begrenset levetid, og spesielt alt som er utendørs. Så altså, det er derfor jeg er litt opptatt av å ikke koble for mye skit på den kartplotten. For det har for mange koblinger ute i kroppen til den plotten. Det er på en måte å be om. Så jo færre ting som henger på den, jo bedre. For de kontaktene som du har ute i kroppen spesielt, de er veldig utsatt, og det betyr faktisk at etter en viss tid så bør du bytte hele kabelen og koblingen her. Og samme gjelder masterdisplayer, har jeg for deg her klart, at alt som står at det kommer så mye vann og salt i de rommene, at det har veldig lett for at du får problemer. Men det er det som er nøkkelen, det holder det tørt. Og det har jo også mye med vedlikehold av båten som er. Altså hvis du har en båt som du er flink og sørger for å ta alle lekkasjer med en gang, og du holder det tørt og fint, så er det sannsynlig en ganske høy for at dette går bra. Men jeg hadde fornøyelsen av å se dem videre for noen år siden med Tigern til Tyskland, en KRL 45 som gikk her i fjorden. Da var jeg dum nok å ha med min PC, husker jeg. Og hele den turen ned så prøvde jeg å lete etter ett sted i hele den båten jeg kan legge den veggen uten at den ble sprutet ned, men det var helt døpet altså. Det stod sprut inn overalt i den måten. Absolutt alt var fullt av saken. Jeg fikk jo fyrverket ditt. Da kan fyrverket, ja. Det er et par approacher. Det ene du sier som er bra her, det er at de har begrenset levetid og prøver å holde tørt. Og det andre er jo å klide inn batteri. Det er vanlig at du skal til en offshore-kappe, eller særlig som Rune, eller så er det noe å ha dekt av alle koblinger på batteri og lage de solide. Det er lett første gang du skal teste noen ting og bare putte en sjakk. Ja. Jeg har et veldig billig råd på fuktighet. Laveste punkt som det kan komme vann i min båt, der ligger det en bleie. Den er veldig flink på å suge vann når den er lagt til. Og så er det billig å bytte et Så har jeg kjørt alene med pilot i
i hvert fall godt over 25 knots vind mellom piloten i relativt grov sjø. Så det er et eventyr, rett og slett. Det er det beste av det regnbæringen. De lager mye rart, altså. Akkurat den piloten, hvis den er riktig justert, så synes jeg den er rett og slett et eventyr. Den er utrolig bra. Og det er en vanlig lineær arm på den, eller? Ja. Det var raskt nok. Absolutt ingen problem med det. Men det er klart, det der har mye med båder å gjøre. Altså, de båderne jeg har sett, de har hatt gunstige egenskaper eller styring. Så ta litt med det å gjøre. Noen båder blir veldig giret og forslør, men 4-10 styrte veldig bra, og den som jeg har nå, den er jo en drøm. Den går nesten av seg selv. Den har små ord og styrer kvikt, så det har han ingen problem. Ja. Og den kjører bare på kompass? Den kjører på kompass, ja. Yes. Ikke på vind? Ikke i sånne forhold til det, nei. Nei. Det er det en gang gjør, jeg kjører på vind på kryss, men ikke på slør, aldri. Det funker ikke, det har ikke jeg fått til i hvert fall. Det jeg gjør er at jeg kjører den manuelt, kan man si. Jeg kjører true vindspin, ja. Og slører lens og current og på noe. Jeg har best erfaringer med å sitte og bruke energien på trening og stillakker. Og så følger jeg med på true wind speed opp og ned, men jeg kjører manuelt på knappene. Noen grader opp, noen grader ned. Det er det som jeg synes båden styrer best. Men igjen, hovedfokuset her, det er jo å unngå å få trynet. Altså det er det som teller nummer en, at du er bombesikker på at han styrer. Og da er min erfaring at han styrer tryggere på sin parkskurs enn på vind. Så er det den faktoren at når vi får unna vind med vindmålen som Aksel var inne på i stedet med den høye pekeren, så får vi noen voldsomme rare signaler inn til den vindmålen innimellom, og da skjønner den ingenting. Så begynner den å gå gære veien. Og når det kommer nærmere plasslens, så kommer vind plutselig inn på baksiden av storseilet. På den andre siden, og vi har sett noen sånne vindpiler som har peket helt på trynet, og da skjønner den ingenting. Så det er litt risikoprosjekt, hvertfall hvis du er alenebord og ikke har noen muligheter til å få til det. Ja. Hvis du styrer manuelt på kompass på lens og stemmespinner her, da sitter du som en eller annen plass der du har autopilot-instrumentet. Hvilke erfaringer har du brukt med bruk av noen fjernkontroll på en trådløs fjernkontroll? Nei, jeg mener de er livsfarlige, så det tar jeg ikke. Rett og slett skulle jeg forbudt det lånene. Så du seiler over lengre tid, da? Nei, men det er sånn som det bare regner inn, så skulle de være rett og slett forbudt. For det som skjer med den autopiloten, når den går tom på strøm, så skrur den piloten i standby. Og det er livsfarlig, rett og slett. Så jeg har hatt to sånne, to forskjellige modeller, begge to var like. Og det har jeg tatt opp med, så det er sånn de synes det skal være. Og da gikk de opp på sjøen, rett og slett. Og det er en sjanse som jeg bare ikke kan ta. Før eller siden står du i den situasjonen du står på fordekket, og så går piloten i standby i galskap. Så den enkle gangen der, så bruker jeg det. Men i stedet så har vi tapetsert hele båden med de sprayere. at jeg har jo ett på hver side, pluss ett fremme. Så uansett hvor jeg er i cockpiten, så når jeg en kontroll. Det er jo strømindikator på kontrollen også. Det er mulig. Den sjansen har ikke jeg tenkt å ta det. Det er min vurdering av det. Du seiler jo litt lengre distanser, så er det for å sove med spinnaker oppe. Men jo, da tok jeg feil på å få kompass. Men nesten så bruker jeg vind. Det er det eneste som er... Vi skal gå lenger her, så var det det. Ja. Hvis vi har vindskift og veldig alle spinnaker, så er det... Ja, jeg sover med spinnaker også. De fleste av oss ville sovet litt dårlig da. Meg og Vidar var jo sett i Tustad ennå, og gjorde et kjempekupp utover Kjellbækka, og kjente masse for det. Og da var vi på vei inn i steinhallen der, og da stod det på kartet, så stod det 2,3 eller sånn, og på plottene så stod det faen meg 7 eller noe. Så det var ren feil, altså, ren pønsjefeil.
Det er et ord for kjæringen, så dukker opp øy på en bedønt toning som ikke er der. Så kommer hver bil jeg har feilt på deg, så må jeg se på den øya. Det har ikke vært en tekst med zooming, i hvert fall på den karten på Siva og den andre navionskarten, så er det samme øya der, så begge to. På tekst med zooming, så dukker den øya opp, og så forsvinner den. Hva heter øya? Nei, hva låter jeg da, det var vondt da, for noen år siden da vi gikk rundt den der med det stjorde bedre enn å stå ut av den der. Skålhammer. Ja, hvis vi gikk, kanskje i korteste vei da, rømmeveien, rett rundt svingen der, mot den der, da ville du gå rett på et skvalpeskjær faktisk. Altså, det var så djupt, det stod null og niks på min kartlåta. Det var ingenting. Jeg bare så frem der, der brydde du. Og jeg så på kartlåta, der var bare svart tal. Ingenting. Så jeg stod ikke på det, jeg ikke vet. Det er feil gang i plass, altså det er kanskje bare en av tusen steder, altså man holder det. Andre spørsmål. Ok, så håper jeg at det skal bli litt grann beroligere at dere skal jo seile videre. Med forholdsvis en gang.